Kloden koker, det er alvor og kode rød. Velkommen hit til klimadebatt på Café Sellanrå i Trondheim. Arrangør er Adresseavisen og Midtnorsk debatt, og du kan også følge debatten på adressa.no. Og om det er noe du har lyst til å ha med deg etterpå, så kan du se det reprise også på adressa.no. Så her er mange muligheter. No more bla bla bla, ropte Greta Thunberg i Glasgow. Flere statsledere understreket at tida for prat er over. Nå er det handling som gjelder. Men hva skjedde? Det er bare snaut to dager siden klimatoppmøtet ble enige om målet. Kloden skal ikke bli mer enn 1,5 grad varmere. Men er det mulig, er vårt spørsmål. Og til å svare på det har vi med oss klimaforsker Edgar Hertwich fra NTNU. Han er tidligere medlem i FNs klimapanel, og nå medlem i FNs ressurspanel. Velkommen, Edgar. Takk. Så har vi med oss vår representant fra regjeringen, Ragnhild Sjoner Syrstad, som er statssekretær i Klima- og Miljødepartementet og AP-politiker. Og helt lengst vekk fra meg så har vi Lars Haltbrekken, stortingsrepresentant fra SV. Velkommen alle tre, og jeg heter Åge Oppheim og er journalist i Adresseavisen. Og jeg har lyst til å starte med en runde med alle sammen. Hva er du mest fornøyd med etter Glasgow? Skal vi begynne med deg, Hertwich? Ja, egentlig er jeg mest fornøyd med at det blir et enighet etterpå. Selv om enigheten var ikke stor. Jeg må si at jeg var ikke veldig positiv når vi gikk inn. Og forventningene mine var ikke veldig høye. Men jeg er overrasket å se at prosessen faktisk virker, Paris-prosessen, med at vi skal forplikte oss og skal melde forpliktelse inn til FN. Og så har vi disse femårlige møter hvor vi skal innstramme og redusere utslipp mer enn det vi har forpliktet oss tidligere. Så det ser ut som det er en prosess som fungerer, og det er jeg fornøyd med. Og jeg er ikke fornøyd med at vi er ikke på vei til 1,5 grader. Det er vi nemlig langt fra. Det skal vi snakke mer om etter hvert. Ragnhild Sjoner Syrstad, er du fornøyd med Glasgow-møtet? Altså, den største seieren er jo at det ble en enighet. Det ville vært langt verre om det ikke ble det. Så det er en seier for FN og det internasjonale samarbeidet som tar oss nærmere mål og understreker hvor viktig klimautfordringen er. Og det er at avtalen nå, hovedbeslutningen, har mye sterkere språk som forsterker at vi har et problem, at det er et stort utslippsgap, og at alle landene anerkjenner det. Det er en større faktor av stress, og dermed også en undertrykking av at vi skal, eller understreking av at vi skal ha sterkere mål, og at de skal oppgraderes hyppig, slik at alle sammen gjør hjemmeleksa si, drar hjem nå, og i løpet av neste år melder inn og sjekker at målene er god nok, sånn at vi er på vei. Og da vil jeg gjerne trekke frem noen tall som ble brukt i forkant av møtet. Da lå det an til at vi kan ha oppvarming opp mot 3 grader, og at den kryper sakte, men sikkert nedover. Nå er det estimert. Hvis alle sammen gjør som de skal, så er det 2,4 grader. Det er fremdeles ikke nok, så vi må gjøre langt mer. Men de aller mest optimistiske scenarioene av dem peker på at det kan være så mye som ned til 1,8. Så igjen, internasjonalt samarbeid fungerer. Og det er godt å se at etter en pause med covid, så ble det faktisk enighet. Og hvis jeg kan snike inn en ting til, så var det en del nye element som er med i beslutningen for første gang. Det såkalte F-ordet, altså fossil energi omtalt. Det at kull skal fases ned og ineffektive subsidier til fossil energi. Og der har Norge vært en pådriver for å få det gjennom. Så det er vi veldig fornøyde med. Vi skal komme tilbake igjen til også det med kull og fossil energi. Det tror jeg på. Men Lars Haltbrekken, siste mann akkurat nå. Hva tror du, hva er du mest fornøyd med? Dette var det 19. klimatoppmøtet jeg var med på, og en rask hoderegning viser at jeg har vært veldig skuffet etter 16 av de 19 klimatoppmøtene. Jeg var veldig fornøyd etter toppmøtet i Bali i 2007, hvor Norge vedtok å bevilge 3 milliarder kroner til å bevare regnskog. Og så var vi veldig fornøyde etter Paris-toppmøtet, hvor vi fikk Paris-avtalen. Og så vil jeg si at jeg er sånn passe fornøyd nå etter Glasgow-toppmøtet, mye på grunn av det som Ragnhild sier. Det at man nå prøver
å styre mot en maksimal oppvarming på 1,5 grad. Det at man utfordrer fossilindustrien, og det at man går til kamp mot såkalte ineffektive subsidier av fossilenergien. Vi kan komme tilbake til hva det faktisk er. Men så er jo det som kommer til å avgjøre hvorvidt Glasgow-toppmøtet var vellykket eller ikke, det er det enkelte lands oppfølging av den avtalen. Og for å si sånn, den oppfølgingen her hjemme i Norge begynte klokka 2 i dag, da SV satt seg ned og forhandlet om statsbudsjettet for neste år med Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Så får vi se hva som kommer ut av det. Vi kan jo starte med denne 1,5-gradersmålet. Du, Edgar Hetwig, du sier at du har ikke noen tro på at det når det målet. Var det, slik, var det riktig forstått? Det er riktig. Så, vi har redusert utslippet vårt fra 2019 til 2020 med en sted mellom 5-6%. Og det var på grunn av korona, nedstenging av alt flytrafikk og mye virksomheter, ikke sant? Vi må redusere utslipp med 7% per år gjennom hele året. 20%? 7% per år, ikke sant? Hvert år må vi redusere utslipp mer enn det vi har greid å gjøre gjennom korona. Det er ingen som tror at det er mulig med de tiltakene som ble diskutert og den manglende grad av enighet som vi har sett. Hva skal til for at vi skal greie å kutte så mye? Nei, det er jo... Jeg tror i grunnen er at vi har ikke noen verdensregjering, ikke sant? Vi har ingen som har makt til å kunne implementere de beslutninger som er nødvendige for å gjøre det. Men det er en slags krigsøkonomi. At vi at det blir hovedmålet med alt vi gjør. Og vi gjør ikke noe annet som vi mener er like viktig. Da kan vi klare det. Du sa at vi har spart mye nå ganske mye nå i koronatida. Ja. Når nesten ingen har reist. Ja. Folk har ikke reist med fly i nesten 2 år. Riktig. Nå er jo folk begynt å reise med fly igjen. Hva skjer da? Nei, vi er 2021 er jo... det tyder an at vi øker utslippet igjen med 3-4%, så vi er nesten tilbake til 2019-nivået ifølge Carbon Monitor. Så, og dem trekker dem beregner utslipp hver dag. Og så ser vi jo at det er spesielt vareproduserende industri som har økt. Vareproduksjonen i verden er større enn den har vært noensinne. Og så er det byggeindustrien som er også veldig aktiv. Og dem forårsaker ganske mye utslipp. Ragnhild Syrstad, du ser ut som du står og tenker her. Du hører på Lars Haltbrekken som står på andre siden hvor mange klimatoppmøter han har vært på. Vi har snakket om klimautslipp i mange, mange, mange år. Og likevel har det skjedd så lite, og ditt parti har hatt makten i mange av disse årene. Hvorfor har det skjedd så lite? Cicero har jo faktisk vist at den klimapolitikken som den forrige rødgrønne regjeringen har implementert først begynner å virke nå. Så vi har jo vært kritiske til at det har vært gjort veldig lite de siste 8 år, fordi da mister vi effekt på lang sikt. Men det viktigste vi kan gjøre er å sørge for at klima blir rammen rundt all politikk. Og det skal Arbeiderpartiet gjennomføre ved at vi innfører det som heter klimabudsjett i regjering. Det vil si at vi vektlegge et tonn CO2 nærmest som om det var en krone på statsbudsjettet. Fordi vi vil jo at statsbudsjettet går opp, og det er det vi styrer med som politikere. Og når vi først da lager et klimabudsjett, så jobber vi utifra at vi skal nå våre mål, og deretter implementere statsbudsjettet. Så vi snur litt opp ned på hele systemet og nærmest tvinger oss selv til å lykkes. Og det er en sånn styringsendring som jeg tror blir det viktigste fremover for at vi faktisk skal vise at vi er på sporet til 2030. Og det er en veldig sånn krevende metode og vil ta tid. Men vi har vært tydelige på at vi øker ambisjonene for kutt. Vi har sagt at norsk økonomi i sin helhet skal kutte 55%. Og det viktigste tiltaket for det er økt CO2-avgift. Den skal til 2000 kroner i 2030, og den opptrappingen har vi begynt på allerede nå med forslag for neste år.
Og det å vite at det blir dyrere å forurense jo lenger du venter med å bytte teknologi, det har sterk effekt, i hvert fall for næringslivet, som tenker langsiktig på sine investeringer, og det forventer vi å se resultatet av veldig snart. Men 2030, det altså ikke så fryktelig lenge til. De som begynte i første klasse på skolen i høst, de går i 9. klasse i 2030. Er det mulig å få det til 2030? Sånn som vi legger nå, så er vi i rute til å nå våre mål i ikke-kvotepliktig sektor, altså jordbruk, avfall, det som de som ikke handler kvoter med EU. Det føler selvfølgelig at vi gjør det vi skal hvert eneste år fremover. Og derfor vi nå er såpass tydelige på at CO2-avgiften, den skal til 2000 kroner i 2030. Og det er et veldig viktig virkemiddel, men i tillegg så skal vi jo følge opp jordbruket, for eksempel, som har signert en avtale om å kutte 5 millioner tonn. Det er en kjempekrevende oppgave, som vi må følge opp hvert enkelt år fremover. Men vi har jo en forpliktelse til våre etterfølgere, som ja, vi legger tung vekt på i styringen fremover. Haltbrekken, hva tror du om dette klimabudsjettet til regjeringen? Jo, jeg tror det er et viktig verktøy for å styre utviklingen. Og så sier jo du at det er ikke så lenge til 2030. Nei, det er det ikke. Men det er lenge nok til at det fortsatt for oss politikere er veldig lett å sette seg et mål for hva som skal skje i 2030. Det er ikke sikkert at vi sitter på Stortinget, vi som vedtar de målene da. Så det vi er nødt til å gjøre er jo å forplikte oss på den perioden vi er inn i nå. Fra 2021 til 2025. Det er nå vi har makt og myndighet til faktisk å gjøre noe. Så nå må vi litt bort ifra det å sette oss flotte mål for 2030. Nå må vi begynne å gjøre jobben her. Og dessverre så vi jo da Arbeiderpartiet og Senterpartiet la fram sin tilleggsproposisjon til statsbudsjettet for neste år, forrige mandag, som var ved starten av innspurten til Glasgow-toppmøtet, så klarte de det kunststykket å svekke Høyre-regjeringens klimapolitikk. Så det må vi nå skjerpe, for at hvis det er helt riktig som Ragnhild sier, at vi skal øke CO2-avgiften til 2000 kroner, vi tror det er for lite. Vi foreslår i dag å øke den til 3000 kroner. Men samtidig med at de gjorde det grepet med å øke CO2-avgiften til ha en sånn opptrapping mot 2000 kroner, så reduserer de på andre avgifter som gjør at utslaget på bensin- og dieselprisen ikke blir så stort, og at utslippene dermed kan bli høyere som en følge av det. For oss så er det viktig å få satt i verk tiltak som virker, og ikke svekke de tiltakene ved å gjøre andre ting som det blir gjort da. Syrstad, du skal få lov til å svare, men først har jeg lyst til å høre med deg, Hartwig. Er du enig med Haltbrekken ja, i CO2-avgiften? Ja, jeg er enig med, med det, og det er jo anerkjent at det er noe som har skjedd. Du har sett i at Climate Action Tracker dette tallet med 2,4 grader som vi sikter til. Og Climate Action Tracker også sier at Norges klimapolitikk er på vei mot 3 grader. Hvis resten av verden hadde hatt den samme politikken som Norge, så ville vi ha vært på vei mot 3 grader. Så Norge ønsker igjen å fremstå som et framgangsland. Og Norge gjorde det veldig bra i å hjelpe andre å redusere utslipp. Men det å redusere utslipp her i Norge, det ser ut til å være vanskelig. Ja, Ragnhild Syrstad, nå skal du få lov til å snakke. Jo, altså, Haltbrekken sammenligner budsjettet med et budsjett som aldri ville blitt vedtatt, og det er fordi den borgerlige regjeringen var avhengig av FRP sin velsignelse for å faktisk få det gjennom. Og det som er viktig for... Men du, vent litt nå, for nå sa du at deres høyre og borgerlige regjering var avhengig av FRP for å få det gjennom. Men hvem er det dere skal ha støtte fra da, når dere gjør det enda lettere å forurense? Nei, altså vi gjør det vanskeligere å forurense. Bare så det er sagt, det er veldig viktig å få presisert det, for han var litt snar i stedet han Lars på å si her. Det er nemlig første gang neste år at det blir utslippskutt fra norske veier, som følge av at vi faktisk øker CO2-avgiften og ikke kompenserer helt, det bare delvis. Og det er fordi vi er opptatt av at vi skal ha folk med oss på den omstillingen. Vi tar en gradvis tilpassing, sånn at det ikke blir veldig store kostnader på veldig kort tid.
Og så skal vi forhandle om de budsjettene år for år, så den effekten Haltbrekken snakker om, det er som om vi skal gjøre det samme hvert bidrag år frem til 2030. Det er ikke tilfellet. Så det at faktisk blir utslippskutt neste år sammenlignet med i år, er en seier for klimapolitikken. Men vi skal diskutere med FR, nei, med SV på Stortinget. SV, veldig viktig. Og håper vi blir enige om et godt budsjett. Men kan du da love at dere i statsbudsjettet for 2023 ikke kommer med en sånn reduksjon i veibruksavgiften som gjør at den økte CO2-avgiften har den effekten? Det vi har lov til er at CO2-avgiften skal opp til 2000 kroner, og så skal vi forhandle i budsjettet for 2023. Og da kommer det også en større klimasatsing generelt, fordi det blir det første budsjettet til ny regjering, da vi faktisk får tida på oss et helt år til å lage en ordentlig klimasatsing. Og da har vi snakket om at vi skal ha mer penger til jordbruket, mer til omstilling av transporten. Og det vi da begynner med klimabudgetering, så sørger vi for at vi er on track. Men er målet til regjeringen å få opp eller ned biltrafikken med bensin- og dieselbiler? Målet er å kutte utslipp. Det er det viktigste. Og hvis det er med nullutslippsteknologi, så kan vi jo kjøre mye bil og likevel få ned utslippet. Så det er trafikk, er ikke et mål i seg selv. Men det er lavutslipp. Få ned trafikken med diesel- og bensinbiler, var spørsmålet mitt. Målet er å øke bilbruken med nullutslipp, og dermed få ned utslippet. Ja, det er veldig flott at vi har elbiler, og der har jo den tidligere PSV-regjeringen gjort en god jobb med å støtte elbiler. Men det er fortsatt utslipp knyttet til elbiler, den bare skjer et annet sted. Det er utslipp knyttet til elbilproduksjon, og hvis vi har større elbiler, så er det større utslipp knyttet til bilproduksjon. Det var faktisk FNs ressurspanelets rapport som handlet om dette, som jeg var ansvarlig for. Og så er jo det også at elbiler krever strøm, og hvis vi har større elbiler, flere elbiler, så må vi produsere mer strøm. Og så er spørsmålet mitt, hvordan har dere tenkt at vi skal produsere mer elektrisitet i Norge? Skal du få svaret før Haltbrekken kommer til ordet? Ja, vi har store planer om å sørge for at vi kan investere mer i fornybar kraft. Både vindkraft og aktuelt, sol og også mer hydrogen, batteriteknologi. Og vi har jo et kjent virkemiddel gjennom Enova som er med å fremme ny teknologi på det feltet. Mm. Men det er nok en enorm energiomstilling vi skal gjennom, og det krever store investeringer men over lang tid. Men denne utbyggingen av vindenergi, den har vel nesten stoppet opp i Norge, er det ikke riktig? Det er litt motstand med god grunn, da, fordi natur er også viktig. Men her har Arbeiderpartiet prøvd å ha to tanker i hodet samtidig, og sagt at det er viktig at lokalsamfunnet får en del av overskuddet, sånn at det kan være mer lokal aksept. Mm. Og her er vi nok uenige med SV, som egentlig bare vil ha mer kraft, men uten å si hvor den skal stå, så jeg er spent på hva Haltbrekken sier til realismen i SVs planer for... Jeg vet ikke hva du hadde tenkt seg, Haltbrekken, men du skal få ordet. Ja, vi har i vårt alternative statsbudsjett i dag pekt på fire ting som vi vil satse på for å sikre mer ren energi. Vi skal tilføre Enova mer midler, slik at vi kan få til mer satsing på energieffektivisering, både i private husholdninger og i industrien. Det andre er at vi vil ha en kraftig satsing på solenergi. Solenergi har et kjempestort potensial, også i Norge. Vi kan produsere store mengder kraft ved å teppelegge norske tak med solcellepanel. Det vil også bety arbeidsplasser i Norge, fordi at vi har en del industri, blant annet på Thamshavn, som produserer deler til disse solcellepanelene. Det tredje som vi skal satse på, det er offshore vindkraft. Der kan Norge bli ledende og både produsere mye energi fra det, men også igjen skape arbeidsplasser. Og så vil vi også satse på hydrogen, sånn at du kan få brukt utslippsfri hydrogen i for eksempel tungtransporten, i noen jernbanestrekninger som ikke er elektrifisert, Nordlandsbanen for eksempel. Så det er fullt mulig å få til dette uten å ødelegge norsk natur. Er du enig i det? Er du enig i dette, Styrstad? Her er SV og Arbeiderpartiet på linje,
Og så handler det nok om hva man har råd til i det enkelte budsjett. Men som sagt så støtter vi også Enova og har brukt å tilføre dem mer midler når vi har laget vår alternative budsjett i opposisjon. Men det handler om å ha, ta tida litt til hjelp, for hvis ikke så ender vi opp med å bare skyve prisene til værs og få veldig lite solceller igjen per krone. Og det er fellesskapets ressurser vi bruker her, så vi må klare å ha to. Men nå har jeg lyst samtidig til å stille et sånn banalt, nesten dumt spørsmål, kanskje. Og det er det så farlig da om temperaturen stiger med mer enn 1,5 grad? Når du sier, men kanskje kommer til å stige med 3 grader hvis Arbeiderpartiet får viljen sin? Nei, jeg venter jo spent på neste rapporten i klimapanelet som kommer i februar, som er på det med påvirkninger. Hva er konsekvensene av klimaforandringer? Men vi har jo den 1,5-gradersrapporten å forholde oss til. Og da har det jo vist at det er en veldig stor forskjell mellom 1,5 og 2 grader. At blant annet befolkningen som er utsatt for ekstremhete vil være 37% i den 2-graders-scenario, mot, jeg husker ikke, 12-15% i den 1,5-graders-scenario. Og vi er jo på vei mot temperaturer på jorda som vi har ikke opplevd på 2 millioner år, hvor det kan være så varmt at vi ikke overlever uten å ha mekanisk nedkjøling eller en annen form for hjelp, ikke sant? Fordi det kan være såpass høye temperaturer. Ja, Haltbrekken, er det så farlig da? Ja, nei, en ting som bekymrer meg da, på det personlige planet, det er jo at jeg kommer til å få mulighet til å gå mye mindre på ski hvis temperaturen øker. Det kan man si, det er en bagatell. Og sånn sett så kan kanskje igjen klimakrisen bidra til å løse en av de virkelig store konfliktene i Trøndelag, striden om skiløypa i Gjevilvassdalen. For det kommer ikke å være noe snø å lage den skiløypa på lenger. For mange mennesker på kloden så er jo dette ikke et spørsmål om du har mulighet til å gå på ski eller ikke, men det er et spørsmål om liv eller død. Du kommer til å få stor økning i antall flyktninger, internt fordrevne, men også mot vår del av verden. Du kommer til å se store konsekvenser i matvareproduksjon, med da de konsekvensene at matvareprisene stiger. Og det er klart at vi her i Norge, vi kommer nok til å overleve og ha det ganske greit. Vi kommer til å oppleve mer flom, mer nedbør i nedbørsrike områder, mer ras, leirskred og den type ting, som lokalt kan gjøre veldig stor skade, både på mennesker og hus. Men de største konsekvensene er det andre deler av kloden som er nødt til å leve med. Og da er vi kanskje inne på problemet som også var diskutert mye i Glasgow, så vidt jeg forstår. Forskjellen på rike og fattige land. Vi har sluppet ut masse klimagasser i mange, mange, mange år. Og så er det noen andre som får resultatet av utslippene våre. Hva kan gjøres med det, Hartwig? Nei, det er jo en mekanisme som dere har forhandlet om. Og det å støtte både klimatilpassning og klimaværen i U-land. Og da hadde jo I-land forpliktet seg til å betale 100 milliarder dollar per 2020. Og det kom ikke opp til dette tallet. Så utgangspunktet med i starten om forhandlingene var jo at disse U-land var veldig skuffet over den situasjonen. Og så var det et viktig tema, og nå ble det nye forpliktelser som ble inngått som del av Glasgow-prosessen til at vi skal betale litt mer. Og jeg vil bare sette dette 100 milliarder dollar perspektiv litt sammenlignet det med klimaskaden. Når du snakker om hvor mye utslipp det vil koste, så er det 2000 kroner per tonn CO2, og det er omtrent det estimatene for skadevirkning for CO2 ligger, og det sprekker ganske stort, de estimatene, men vi har 50 milliarder tonn av CO2 og andre klimagassutslipp per år i verden. Så
Det er jo egentlig kun $4 for hver tonn her, som var det en innskudd til dette fondet til fattige land. Så det er egentlig et veldig lite beløp i forhold til de virkelige skadevirkninger som vi kommer å få fra disse utslipp som vi har vært av. Fyrstad, jeg vet at sjefen din, Espen Barth Eide, han var opptatt av dette i Glasgow. Kan du si litt om hva som har vært viktig for regjeringen i denne sammenheng? Ja, det har vært viktig for regjeringen å følge opp med penger på økt bistand til klimatilpassing over tid. Så vi har jo sagt at vi skal doble det fra 7 milliarder kroner til 14 i 2026. Så det har jo vært et tema nå med økt press på giverlandet at det skal komme mer også frem i tid. Så nå er det en forsterkning av et mål for 2025 og nye mål deretter. Og så har det vært en diskusjon på COP om man skulle ha en avgift på kvotehandel for at det skulle tvangsfinansiere på en måte støtte til klimatilpassing. Men da har man erfart at det ikke fungert sånn som det var under Kyoto-protokollen, og at nå legger man opp til at det måtte bli flaut for de landene som har sagt at de skal bidra med de her summene og ikke levere, så presset er mye større nå. Hva slags land er det du snakker om da? Det skal være flaut og ikke bidra? Nei, det er alle de i-landene som skal bidra med mer penger da, og dynamikken har også vært at Kina og USA har trekt mer i det at de samarbeider, har vært med å gi et positivt resultat for Glasgow, men det hovedsak i-land som skal gi til u-land her da, kort oppdeling der, ja. Ja, Hattich? Det er veldig stort behov for disse penger. Så dere vet det kanskje ikke, men det er en sultekatastrofe akkurat nå sør i Madagaskar, og det er omtrent 1 million mennesker som er sultet på grunn av tørke. Og disse mennesker trenger hjelp, ikke sant? Det er også fordi de har en dårlig regjering som ikke kan hjelpe dem, men faktum er at det er ikke tørke, og de klarer ikke å produsere nok mat som de har gjort i alle de årene. Og da må vi hjelpe dem å tilpasse seg til disse forandringene, at de kan overleve med tørke, ikke sant? Så det er flere slike tilfeller i verden hvor vi må faktisk hjelpe. Så dette er nok bare starten på temaet klimatilpassing, at det har vært såpass mye press nå på at det er en etterslepp, og at det år for år skal trappes opp at man følger de nye planene som legges. Så det er mye større tema nå enn det har vært før. Men er det klimatilpassing som er det viktigste vi skal hjelpe fattige land med, eller er det også at de skal få redusere sine utslipp? Haltbrekken, du svarer på det? Det er to ting. Vi skal både hjelpe dem med klimatilpassing, men vi er også nødt til å bidra med at det satses på fornybar energi, nullutslipps energikilder i fattige land. Og det vil også i flere tilfeller faktisk føre til en reduksjon i energiforbruket i fattige land. For det er i mange fattige land i dag en ekstremt ineffektiv bruk av energi når man koker mat, for eksempel, som også gir stor helseskade på grunn av farlig luftforurensning. Får du en ren og utslippsfri energi, så vil du da både bli kvitt den helseskadelige luftforurensningen, du vil få ned energiforbruket, og du vil få ned CO2-utslippene, og du vil være med på å sikre en velstandsutvikling som er helt avgjørende. Da snakker du om å erstatte kull med... Jeg snakker både om å erstatte kull og ved med for eksempel solenergi, mindre vannkraftanlegg, mindre vindkraftanlegg også i desentrale distriktsområder som da kan komme fattige folk til gode. Og der ønsker vi å satse i årene fremover. Hva er det viktigste Norge kan gjøre? Er det å hjelpe fattige land, eller er det å få ned våre egne utslipp? Begge dele. Begge dele. Og vi er nødt til å gjøre noe med det som er den virkelig store utslippskilden i Norge, olje- og gassindustrien. Det er dem som har hatt de aller største utslippene i de 30 årene vi har diskutert klimaproblemet, og det er dem som har de desidert største utslippene i Norge i dag også. Og der er slutterklæringen fra Glasgow-toppmøtet egentlig ganske oppløftende. For der står det litt gresk at man skal slutte med såkalte ineffektive subsidier
av fossil energi. Og så kan man tenke, er det ikke bedre å slutte med effektive subsidier av fossil energi? Jo, selvfølgelig, men så langt har man ikke kommet inn da. Men hva er en ineffektiv subsidie? Jo. Du stiller spørsmålet, og nei, du kommer til å svare også. Ja. Jo, for, jo, det er, hvis du da tenker at den alternative bruken av de pengene på annen type næringsliv ville ha gitt mer verdiskapning, så er det en ineffektiv subsidie. Så akkurat før dette møtet nå begynte, så tok jeg og sendte et spørsmål til klima- og miljøministeren, hvor jeg spør, kommer Norge til å følge opp Glasgow-toppmøtets slutterklæring og slutt med ineffektive subsidier av oljeindustrien? Det betyr slutt, avslutt denne oljeskattepakken som stortingsflertallet dessverre vedtok i fjor sommer, som er en gigantsubsidie til utbygging av mer fossil energi. Ineffektivt, for at alternativ bruk av de pengene kunne ha gitt oss mer verdiskapning, kunne ha gitt oss utslippsreduksjoner og grønne arbeidsplasser. Ja, statssekretær Syrstad. Ja, altså, den midlertidige pakken. Du kjente om å svare på det spørsmålet du også. Ja, topp. Du skal få et skriftlig svar, som seg hører og bør. Den midlertidige oljeskattepakken er jo i sin natur midlertidig, og den løper ut neste år. Sånn at det er det minste problemet. Den skal avvikles i det den ble vedtatt at den skulle innføres også. Og det handler om at vi har hatt en kraftig nedgang i oljeindustrien i fjor med korona og kraftig oljeprisfall. Og da sto vi med fare for å miste 150 000 arbeidsplasser i den sektoren hvor det er veldig mye kompetanse som vi er avhengig av fremover i det grønne skiftet. Og vi mener som så at vi kommer bedre ut av å stå på skuldrene av den industrien i stand for å sende dem ut arbeidsledighet og ikke, eller å miste den kompetansen. Men så til oljeskatt for øvrig, det har vært en diskusjon om den lenge. Og nå er det jo et forslag om å gjøre den til en såkalt kontantstrømskatt, nemlig at vi kvitter oss med hele diskusjonen om det er subsidier på norsk olje og gass. Og dermed får vi roa den debatten og har dermed et mer stabilt skatteregime som ligner mer på fastlandsøkonomien. Og men er du enig i at det er en subsidie? Er du enig i at det er en subsidie av oljeindustrien? Det har vært en faglig diskusjon i 20 år mellom Finansdepartementet og oljeselskap hvorvidt hva er verdien av tid. Og da har man aldri blitt enig. Man har ulike avkastningskrav. Det er et veldig detaljert skattesystem. Men nå kvitter man seg med hele den diskusjonen og sier at nei, vi dropper tidsaspektet i skattesystemet, og du får avskrivning samtidig som du investerer. Og det er et helt nøytralt system. Og dermed er det ingen subsidier lenger på norsk sokkel for dem som mente at det var gjeldende. Er du enig i Haltbrekken? Nei, fordi at den midlertidige oljeskattepakken avsluttes ikke neste år. Og jeg skal ta ett eksempel. Det er satt en frist til nyttårsaften neste år til oljeselskapene om å komme med søknader om nye utbygginger. Alle søknader som da kommer inn før nyttårsaften neste år vil nyte godt av oljeskattepakken og de enorme subsidiene som er der. Finansdepartementet har regnet ut på oppdrag fra SV at den norske stat, fellesskapet, vi som sitter her, vi kommer til å tape 10 milliarder norske kroner på den oljeskattepakken. Det er en gave til oljeselskapene. De sender søknader innen nyttårsaften neste år, og så begynner de utbyggingen. Langt nord i Barentshavet så har Equinor planer om å bygge ut Oscar Wisting-feltet. Det var ulønnsomt for Equinor før oljeskattepakken kom. Så kom oljeskattepakken, så tok de det fram, og de kommer til å sende inn en søknad i løpet av neste år. Den utbyggingen starter kanskje i 2025, 2026, 2027, og skal pågå da i årene ut over der. Og de kommer til å nyte godt av denne oljeskattepakken i mange år fremover, på bekostning av fellesskapet. Så spørsmålet er fortsatt, skal den norske regjeringen oppfylle Glasgow-avtalen eller ikke? Skal vi slutte med ineffektive subsidier til oljeselskapene, eller skal vi ikke, og da bryte Glasgow-avtalen?
Det regnestykket hadde vært helt annerledes om vi hadde sendt 150 000 stykk ut i arbeidsledighet, og dermed den samfunnsøkonomiske kostnaden ved det er mye høyere enn det du anslår der. Nei, det har vi fordi, at, fordi at vi ville ha brukt de pengene som fellesskapet nå taper på oljeskattepakken til å bygge opp for eksempel offshore vindkraft, satsing på solenergi som vil ha skapt arbeidsplasser i Norge. Vi skal fremdeles forholde oss til handlingsregelen, sånn at folk som sitter her ikke skal betale i dyre dommer for boliglånet sin, så vi må søke for å kanalisere pengene fra norsk sokkel på vanlig måte inn i økonomien. Men vet du hva jeg lurer på nå? De to er altså uenige om Norge driver med subsidiering av oljeindustrien eller ikke. Etter Glasgow så er alle land sendt hjem for å drive med samme type diskusjon. Mm. Hva skjer i resten av verden, tror dere? Er det samme type diskusjoner der også? Ja. Hva skjer da med... Bortsett fra i Skottland, Danmark og Sverige, hvor de nå har tatt ordet for en allianse om å la olje bli liggende under bakken, og hvor Norge så langt har sagt nei til å være med. Skottland er ikke med enda, men de vurderer å være med. Ja, for hva skjer med Glasgow-avtalen og enigheten om 1,5-gradersmålet hvis alle går hjem og diskuterer sånn som dere gjør nå? Hva tror du, Hedvig? Nei, det kan vi jo tenke oss, så det ser ikke så veldig godt ut. FNs miljøprogram kom jo med en rapport om production gap, hvor de undersøkte det som land forventer til å produsere fossil energi fremover. Og hvordan det sammenligner med utslippet og utslippsmålene. Og så fant de ut at de planlegger å produsere om det er dobbelt så mye fossil energi enn det som vi kan tillate oss etter 1,5-graders mål. Så resultatet av den rapporten er jo beskjeden at vi må ned, vi må kutte mengden som vi planlegger å produsere. Og da er det selvfølgelig et spørsmål, skal vi gjøre det i Norge, eller forventer vi at andre land gjør det? Og jeg forstår at det er en diskusjon som er, etter min mening, ikke bare om penger og arbeidsplasser, men det er litt sånn, fra et vesteuropeisk perspektiv, så kan vi også ønske oss at vi er mindre avhengige av Russland i forhold til gassproduksjon. Så jeg ser et rasjonal for hvorfor vi skal produsere gass i Norge, ja, fra et strategisk politisk perspektiv. Men ut fra klimaforhandlingene så hadde det vært veldig godt hvis Norge bestemte seg å faktisk redusere fossil energiproduksjon. Hvor viktig hadde det vært om Norge hadde gått foran og gjort det da? Ja, det er veldig vanskelig. Alle land kommer å finne grunnen av hvorfor de ikke ønsker å gå foran, ikke sant? Så jeg tror nok at det er viktig at vi er alvorlige, og vi må være alvorlige på noen områder. Så jeg tror det er egentlig ganske viktig. Haltbrekken, først. Statistisk sentralbyrå har jo beregnet effekten av dette, og slått fast at hvis Norge reduserer sin olje- og gassproduksjon, så kommer de globale utslippene til å gå ned. Noe av våres reduksjon blir besvart av en økt produksjon i enkelte andre land, men ikke like mye som det vi reduserer våres produksjon med, sier Statistisk sentralbyrå. Så det er klart at det har en virkning. Det som vi i hvert fall bør slutte med, det er å drive oljeboring i sårbare havområder som er planlagt. Vi bør slutte å gi tillatelse til oljeutbygginger som på grunn av oljeskattepakken er lønnsom for Equinor, men som er et økonomisk tap for fellesskapet. Det bør vi i hvert fall slutte med hvis man ikke vil stanse all leting etter olje og gass. Hva ser du til det, Syrstad? At jeg tror oljeselskapet har fulgt veldig nøye med på hva som skjer i Glasgow, og det at fossil energi nå er tatt inn for første gang, sender veldig kraftig signal om at etterspørselen kommer til å påvirkes av det her, og dermed også priserne. Og da er det som et hvilket som helst annet selskap som opplever at det de hjelper med ikke lenger vil være lønnsomt, og vil trappe ned aktiviteten sin. Og når vi diskuterte oljepakken i sted, så legger du opp til at de skal dryge det så galt å holde på så langt ut på 20-tallet, oljeselskapet, foreta en investering og er lønnsom etter typ 1,5 år, fordi oljeprisen har vært såpass høy. Så det er en enorm inntekt vi eventuelt da skulle ha sagt fra oss
på en utvikling som uansett nå vil skje, fordi alle sammen implementerer sine mål. Norge skal gjøre det, Europa skal gjøre det, vi skal gjøre det sammen med Europa. Så det blir en endret etterspørsel etter norsk olje og gass, og den må vi håndtere som økonomi og gradvis tilpasse oss vekk ifra. Det er en kjempestor oppgave, men vi kan ikke miste folk på veien og sende dem ut i arbeidsledighet. Men når du sier vilje, endret som etterspørsel, så ser du en lågere etterspørsel. Lågere etterspørsel ja. Etter olje og gass, ja. Mm. Men problemet er jo, for det er jo riktig som du sier, at verden kommer til å etterspørre mindre fossil energi. Norsk olje og gass kommer til å bli mindre verdt i fremtiden. Det er ikke noe tvil om at vi har tjent mye penger på det, fått masse kompetanse, masse arbeidsplasser som en følge av olje- og gass-satsinger, men dette kommer til å bli mindre verdt. Problemet er jo at stortingsflertallet har gjort det kunstig lønnsomt gjennom oljeskattepakken for oljeselskapene og fortsette utvinningen. Det vil være lønnsomt for Equinor, selv om det er ulønnsomt for fellesskapet, for det er fellesskapet som tar den største risikoen og de største kostnadene. Og, så det første vi må gjøre er jo å slutte å gjøre det kunstig lønnsomt for oljeselskapene. Vi må jo si til dem, ja vel, hvis dere synes dette er en så glimrende idé, og det går så langt nord i Barentshavet, så tar dere hele risikoen selv. Den økonomiske risikoen, den tar dere selv. Da tror jeg at Equinor sier takk for oss, den søknaden. Men du slår inn opp døret, fordi det forslaget er allerede på høring. Vi er i gang med å legge Nei, fordi at dere har stemt for en midlertidig oljeskattepakke som Nei, men Oskar Wisting-feltet kommer til å bli behandlet etter oljeskattepakken, og den tromfer den endringen av petroleumsskattelovgivningen. Jeg tror ikke vi blir enige i dag, men vi i Arbeiderpartiet står på kravet for norske arbeidere, også i industrien, og må ha to tanker i ordet. Men, står du på eller står Arbeiderpartiet på kravet for norske oljearbeidere, selv om etterspørselen et olje går nedover? Vi må ha en gradvis tilpassning, sånn at de også får jobbe mer og mer med det grønne skiftet. Og Equinor har jo en enorm satsing på fornybar energi, langt mer enn de offentlige virkemidlene som er tilgjengelige, fordi de skjønner hvor det bærer hen. Og sånn omstilling mister vi dersom vi skrur av lyset over natta og på en måte sier takk og farvel. Men det er ingen måten å gjøre det på. Det er ingen som har sagt at man skrur av lyset over natta. Det vi har sagt er at vi skal slutte å lete etter ny olje. Så kommer de eksisterende plattformene til å stå og produsere i ganske mange år enda. Men vi har sagt slutt å lete etter ny olje. Slutt å gi kunstig åndedrett som oljeskattepakken er til oljeselskapet. Er det noen av dere som er uenige i at olje og gass er den store utslippsstyggingen? De har veldig høy utslipp, og derfor har vi også presisert i Hurdalsplattformen at vi skal kutte utslippene fra norsk olje og gass med 50% inntil 2030. Så det er en kjempestor jobb, og vil kreve mye elektrifisering, og da vil vi hovedsakelig legge til rette for det med havvind, så vi slår to fluer i en smekk, og dermed produserer mye mer kraft også på sokkelen. Men nå vet jeg at gjennomsnittstrønderen slipper ut 13,5 tonn CO2-ekvivalenter i året. Hvor mye tror dere gjennomsnittet i verden? Er det noen som vet det? Gjennomsnittsmenneske i verden, vet du det? Ja, det er vel rundt 9. Det er rundt 9. Ikke gjennomsnittspersonen i verden slipper ut betydelig mindre enn det, 2-3. Ja, det er jo spørsmålet om du snakker om median eller gjennomsnitt, ja. Er et metisk gjennomsnitt, ikke sant? Så det er jo veldig skjevt helt. Så det er flere land hvor folk er under 5, ikke sant? Og så inni landet er det også veldig skjevt helt. Så det er veldig rike personer som har veldig store utslipp. Og fattige personer her er lite utslipp, så ja. Men det er 50 milliarder tonn CO2-ekvivalenter per år. Vi er vel rundt 7 millioner mennesker, ikke sant? Så er det omtrent 7 tonn per person. Og hvis vi rekner slik at vi rekner på forbruket vårt, og ikke bare på hva slags land det blir CO2-utslippet skjer, så vil jo Norge komme dårlig ut. Og nordmenn kommer dårlig ut, for vi kjøper mye som er produsert i Kina eller Bangladesh eller hvor det nå er. Hvor viktig er forbruket vårt? Ja? Jo, det er viktig, men jeg er egentlig mot den der privatiseringen av løsninger. Jeg mener at det er vi
som politikere som har et ansvar for å legge til rette for at man skulle ta, skal kunne ta de miljøriktige valgene i hverdagen. Når jeg skal fære herfra i kveld, så trodde jeg at jeg hadde nattogbillett. Det hadde ikke jeg, for jeg hadde fått beskjed om at det nattoget, det har vært utsolgt for lenge siden. Ja. Så jeg må ta fly i morgen tidlig. Da er det mitt ansvar som politiker å sørge for at nattogtilbudet mellom Trondheim og Oslo blir bedre, og ikke rett en moralsk pekefinger mot de enkelte som da prioriterer fly i stedet. Og så leste vi jo også om folk som tok tog til Glasgow-toppmøtet fra Norge, og som betalt mange ganger det det koster å ta fly. Og det er klart at da skjønner jeg at folk tar flyet i stedet for å ta toget, for at man sparer mye penger på det. Men da må vi sørge for at den prisen blir motsatt, at det lønner seg å ta toget framfor å ta fly. Men det er et politisk ansvar. Her er jeg, ja. Ja, er du enig i... Ja, vi er enige med SV her. Vi er helt på linje. Det er først og fremst systemet som må endres, sånn at vi legger til rette for at det blir enklere å ta klimavennlige valg, så det ikke er den enkelte som skal gå med dårlig samvittighet. Det fører oss ingen plass. Derfor vi nå i budsjettet har foreslått for eksempel større satsing på ladeinfrastruktur, sånn at alle sammen kan være med å kjøpe seg elbil og dermed ha det tilgjengelig rundt omkring i hele landet, at det ikke bare er forbeholdt de som bor i Oslo og Trondheim på en måte. Og derfor, sånn sett da, legger vi til rette for at klima skal lønne seg velge de klimavennlige løsningene overalt. Men mener du også at du vil legge til rette for mer tog? Det er en større oppgave som er veldig dyr, men ja, vi pusser opp togskinner og skal komme tilbake til mer kollektivsatsing, men når vi følger opp NTP i de kommende budsjettene. Ja, Hedvig. Det med tog er også min frustrasjon. Det er vanskelig å komme seg til Trondheim på tog, til Oslo på tog. Men i EU diskuteres det jo klimatoll. Ideen om at hvis du importerer varer som forårsaker mye utslipp i andre land, hvor det er ikke tilsvarende klimapolitikk, at du må betale toll. Og det er jo karbonprising av vår forbruk, ikke sant? Og vi må nok anerkjenne at der hvor vi kjøper varene fra, at dem kommer ikke ha like høy karbonpris. Fordi folk er fattige, og det vil ta et for stort andel av budsjettet sitt. Så jeg lurer litt hvordan dere står på det med karbontoll. Er det noe som Norge kommer å gjøre, eller er dere med på EU sine regler her? Altså, dessverre er vi jo ikke med i EU å få sagt vårt der. Her er vi nok vi er uenige med SV på standpunktet av det. Men ved å være i EØS i det minste, så skal vi jo være med å påvirke de prosessene. Og det er kjempeviktig. Også må vi se oss opp mot at CO2-kompensasjonsordningen i industrien revideres. Altså hvor mye man får tilbake for å dekke kostnader til kvoter. Men det nye systemet virker langt bedre enn det eksisterende i hvert fall, så foreløpig er vi positive. Ja, jeg synes at det å innføre karbontoll er en interessant ting, og selv om vi er mot norsk medlemskap i EU, så er vi jo ikke mot alle gode ideer som kommer fra EU. Jeg synes jo vi skal være for i dem. Ja, SV er for gode ideer i EU. Ja. Kan jeg få en liten runde med alle tre om hva er det viktigste Norge kan gjøre? To-tre ting som Norge kan gjøre neste året for å få redusert utslippet med 55% i løpet av de åtte neste årene. Haltbrekken først. Ingen utslipp er fredet fra å bli kuttet. Ingen utslipp er for små til å bli kuttet. Vi har lagt frem et klimabudsjett i dag i forbindelse med vårt alternative statsbudsjett som kutter norske utslipp med 70% frem til 2030. Når vi jobbet med det, så vi at her må vi gjøre ting over hele fjøla. Små og store utslipp, alle sammen teller og må kuttes for at vi skal komme i mål. Så ingen utslipp er kuttet. Så må vi tenke på hva gir effekt på kort sikt. Jo, økte avgifter, økt CO2-avgift, uten at du svekker den økningen på andre måter som regjeringen har gjort, er noe som kutter utslippene raskt. Derfor har vi foreslått en 50% økning i CO2-avgiften neste år, i stedet for 28%.
Og så vi nødt til å gjøre noe med de utslippene som kommer til å oppstå om noen år fra olje- og gassindustrien. Slutt å lete etter mer olje og gass. Det kutter ikke utslipp i morgen, det kutter utslipp etter 2030. Syrstad, ja. Hvordan vil du at Norge skal kutte utslippene? Vi har ganske mye felles med SV i målsettingen her, i form av at hele økonomien skal bidra. Det ingen som slipper unna. Det nye mantraet for 20-tallet følger oss. Det betyr at vi skal lage en ny klimaplan som også ser på kvotepliktig sektor, altså dem som i dag handler med EU og på en måte har sitt eget løp. Fordi vi trenger omstilling også der, hvis ikke så taper vi konkurransen i industrien hvis vi blir hengende etter å kjøpe oss fri hvert eneste år frem til 2030. Så det er nytt, men jeg er helt enig med Haltbrekken at vi trenger utslipp også på kort sikt. Og da er som sagt CO2-avgiften kjempeviktig, men i tillegg så ser vi jo på mer bruk av biodrivstoff innen anleggskjøretøy, luftfart og også skip. Og det kan være med og gjøre stor nytte fordi det er såpass stort volum. Og i tillegg så er det viktig for større regjeringer å ta skogen mer aktivt i bruk, fordi vi har også et mål om netto null i skogbruk og arealsektoren, og der henger vi dessverre også etter, så vi må tenke nytt om den sektoren fremover. Hertwig? Det er mye som jeg liker her, men jeg er ikke helt sikkert med biodrivstoff, om det faktisk reduserer utslipp eller ikke, fordi det, i hvert fall vi fagfolk som har regnet på dette vet at det er veldig avhengig av biomassen som vi bruker og prosessene som brukes til å fremstille biodrivstoff. Det vil jeg bare ha sagt her. Og så tror jeg det hadde vært bra å se litt strukturelt på, for eksempel at det er en del utslipp knyttet til byggebransjen. Og det er sikkert en del av disse veibygningsprosjektene som gir ikke noen mening hvis vi skal virkelig ned i null i fremtiden, at vi trenger ikke så mye biltrafikk og alt de steder som det skal bygges vei på nå. Og det samme mener jeg at jeg som eier et lite arbeiderbolig, er egentlig dum å ikke kjøpe meg villa, fordi det ville ha redusert skatten min. Ja. Og hvorfor har vi en skattepolitikk? Det er de rike får subsidier og skattelette for å kjøpe seg store hus. Skal vi virkelig ha det? Er det ikke noe som også av sosiale grunner er dårlig, fordi da får de unge ikke plass i leiligheter? Så jeg tror det er et område som dere bør virkelig se på. Altså det du sa nå var at det er mer skattelette de større hus du har. Ja. Og det er mer klimavennlig å ha et lite hus. For da har du mindre oppvarming. Mindre oppvarming, mindre utslipp i byggefasen, og så videre. Det er jo SVs skattepolitikk for boliger det Edgar der snakker om. Vi ønsker jo den type beskatning, at vi skal ha en tøffere beskatning av større hus. Men en annen ting som vi har foreslått nå i forbindelse med våres alternative budsjett, det er å opprette et såkalt omstillingsfond som vi bruker til å omstille Norge bort fra olje- og gassproduksjon. Det fondet finansierer vi ved å legge en produksjonsavgift på olje og gass. Forslaget til dette kom fra tidligere Høyre klima- og miljøminister Vidar Helgesen og SVs finansminister Kristin Halvorsen, som satt i noe som heter klimaomstillingsutvalget. De foreslo dette. Vi la det fram i vårt budsjett i dag. Den produksjonsavgiften vi da foreslår å innføre på olje og gass vil gi oss årlig opp mot 21 milliarder kroner. Forferdelig mye. Vi kan diskutere hvor stort dette skal være. Dette kan vi da bruke til å få skapt arbeidsplasser, sikre sysselsettinger i verftsindustrien, til å bygge ut havvind, til å bygge nullutslippsbåter, til å satse på CO2-fangst og lagring. For det er helt klart at vi har et ansvar for å sikre arbeidsplassene til dem som i dag er avhengige av olje- og gassproduksjon, men det kan vi gjøre da gjennom et sånt omstillingsfond. Og så vil jo vi har tatt dette med inn i diskusjonene om statsbudsjett nå, så vi sikkert diskuterer størrelsen på det, men det å opprette et sånt fond, det tror vi er veldig viktig. Syrstad, hva sier du til dette?
Nå skal de få lov til å forhandle om det her på Stortinget. Vi i regjeringen skal holde oss litt på sidelinja. Men jeg kan være enig i intensjonen til SV her. Jeg bare litt bekymret for at man foreslår å omgå handlingsregelen med såpass store summer. Jeg skal stå her og forsvare handlingsregelen som kanskje det kjedeligste politiske grepet for mange, at det begrenser oss fra å bruke penger. Men det sørger også for at boliglånsrentetakers ikke skyter i været, sånn at vi ikke får en lønn- og prisspiral som gjør at vi ikke rett og slett får noe havvinn igjen for kronene dersom vi kaster penger på det. Og det tror jeg alle sammen har erfart de siste par årene med at opppussingsmanien har sendt tømmerprisene i været. Altså du får en samme type effekt, så vi må bare passe på å ha to tanker i hodet samtidig, og sørge for at pengene går via oljefondet og inn i økonomien, så vi har en forsvarlig pengebruk. Helt enig at vi skal passe på oljepengebruken. Derfor så bruker SV sitt framlagte statsbudsjett mindre oljepeng enn den sittende regjeringen gjør. Så vi er mer bekymret for dette enn det den sittende regjeringen gjør. Edgar Hattich, når du hører på politikerne, har du noe tro på at vi skal få til å løse det store problemet vårt? Det hører seg jo ikke så dårlig ut, så jeg er veldig spent hva dere kommer å høre når dere blir enige, ikke sant? Så, ja. Er det et håp om at vi skal greie å holde oss innenfor en temperaturvekst på 1,5 grad? Ja. Ja, vi skal følge opp med flere kopper neste år og år etter der. Ja. Ja, hva sier du? Jeg er veldig fornøyd hvis vi holder oss under 2 grader, må jeg si. Da tror jeg vi sier at vi stopper denne runden og sier takk for oss på sendingen på adressa.no. Og så ber vi panelen...